lineære funksjoner, ettpunktsformel og topunktsformel. Det er to måter at en lineær funksjon kan bestemmes på. Det ene er om vi har oppgitt stigningstallet og ett punkt, da er den lineære funksjonen entydig bestemt, eller om vi har oppgitt to punkter på den lineære linja, da er også funksjonen entydig bestemt. I det første tilfellet, når vi har ett punkt og stigningstallet, så vil funksjonen være gitt ved denne formelen, den såkalte ettpunktsformelen. Når vi har to punkter, så vil funksjonen være gitt ved denne formelen, den såkalte topunktsformelen. La oss se på et eksempel. Gitt det ene punktet, 3 og minus 8, samt stigningstallet a lik minus 5. Finn den tilhørende linja y lik ax pluss b, som tilsvarer stigningstallet på 5 og det punktet der. Ja, da ser vi at vi har ett punkt, og da bruker vi ettpunktsformelen. Ettpunktsformel, som sier det at f av x er lik a ganger x minus x1 pluss y1. Og det er lik. A-en har vi jo der, som blir da minus 5 ganger x minus x1, som i vårt tilfelle er 3, pluss y1, som er lik minus 8. Og det er lik minus 5 ganger x, minus og minus gir pluss 5 ganger 3, minus 8. Og det gir minus 5x pluss 15 minus 8, som er lik minus 5x pluss 7. Så dette er funksjonsuttrykket for den lineære linja som går gjennom det punktet og har dette stigningstallet. La oss se på et annet eksempel. Her har vi et eksempel der vi har oppgitt to punkter. Dette punktet og dette punktet. Og vi blir bedt om å finne den tilhørende lineære linja y lik ax pluss b også her. Og av naturlige årsaker så bruker vi da topunktsformelen. Som sier at f av x er lik er gitt ved y2 minus y1 delt på x2 minus x1 gange x minus x1 pluss y1. Og da setter vi inn, da har vi her y2 som er 7 minus y1 som er 4, x2 som er 2, minus x1 som er 1, gange x minus x1 som er lik 1, pluss y1 som er lik 4. Og 7 minus 4, det er 3. 2 delt 2 minus 1 er 1. X minus 1 pluss 4. Og det blir 3x minus 3 pluss 4. Og jeg står igjen med 3x pluss 1. Og her har vi altså funnet et eksplisitt uttrykk for funksjonen, den lineære, som går gjennom disse to punkter. Og den formelen vi har brukt er topunktsformelen.